Så temaet det multimedia, og vi lager dessverre ikke noe i det kurset her. Selv om jeg håper noen av dere i Oblig 8, som jeg la ut i går natt, faktisk tar i bruk den her, som alle sammen har, den mobilen. Det er utrolig lett, og det blir ganske bra å ta opp en fotballtrening, bygninger, natur, folk, samtaler, og så bare dytte det ut på YouTube. Det er såpass lett, og det bør dere ha prøvd en gang. Egentlig så bør dere det. Men det er ikke noe krav om det. Og vi har ikke noe videoutstyr og sånne ting, så produksjonsdelen, som det egentlig hadde vært artig å hatt med i kurset, den er totalt fraværende. Derfor så blir den forelesningen her veldig kort. Den handler bittelitt om formater, og så litt om filosofi, og bittelitt om forskjellige tjenester vi kan bruke. Og that's it. Så når vi snakker om multimedia, så er det jo ikke så veldig... Multi betyr at det er mer enn én, yes. Det er ikke problemer med å bruke videoer lagt ut på YouTube tidligere. Nei da, som du ser i oppgaveformuleringen, så kan du, hvis du ikke har lyst til å lage noe nytt, så kan du til og med ta favorittfilmen din med Manchester United eller Ole Gunnar Solskjær. Altså, det er ikke poenget. Men jeg utfordrer de som har lyst til å prøve litt til, og faktisk har gjort det en gang. Du har naturligvis gjort det en gang, og det er greit. Multimedia. Det betyr bare at det er mer enn én ting, og det vanlige mediet er tekst. Så dytter vi på et bilde, så har vi allerede fått flere medier, men ofte så tenker vi på film da. Det er en kombinasjon av lyd og bevegelige bilder, men det betyr rett og slett at du har mer enn den teksten. Vi gjør det her av litt forskjellige grunner. Den ene grunnen er de som er blinde. Dere ser at en del offentlige nettsteder, de har lydavlesning av nettstedet. Men som regel så er det jo for å enten gjøre det artigere, eller for å illustrere noe som er veldig vanskelig å illustrere med ord. Hvis dere ser på Dagbladet nå, så bruker de relativt mye video. Og jeg har på en måte prøvd å tenke etter, er det fordi at de må bruke video? Og det er det helt åpenbart ikke. Men de regner vel med at det trekker litt mer folk, og at de får vist litt mer reklame. Og de er veldig, du må se ganske mye reklame før filmen kommer. Men jeg tror det der er et bevisst grep. Ikke fordi at de ikke kunne skrevet det med ord, men rett og slett for å få vist reklamen. For det innholdet i videofilmen er som regel veldig kort. Men for dere da, som driver med sånn hobby foreløpig, så må det jo være for å underholde, eller for å vise noe som er vanskelig å beskrive. Hvis du finner på å gjøre sånne ting, så må du prøve å ha en alternativ form for det. I alle fall at du beskriver hva bildet er tatt, hva det er for noe av, i en alt-tag, eller hvis det er en film, så i alle fall skriv under hva det er en film av, for de som ikke får sett det, av en eller annen grunn. Det er greit, sånn som man vet hva man gikk glipp av i alle fall. Og så er det jo gøy da. Nei, det er jo ikke det i det hele tatt. Det er faktisk irriterende. At det er fryktelig mye formater å velge mellom der ute. Det som er flott, er at det går an å forholde seg til en tjeneste, som for eksempel YouTube, og da slipper dere å tenke på formater. Dere tar opp med det utstyret dere har, og så laster dere opp på YouTube, og så tenker dere ikke mer. Men med en gang dere har tenkt til å legge det ut direkte selv, på ditt eget nettsted, så er det her med formater et problem. Legger du ut et format Y, så er det ikke alle dine besøkende som har mulighet til å spille det av. Noen formater virker nesten utelukkende på Windows, og så har vi noen som fungerer bedre på Mac, og så har vi noen som er avhengig av at det er en nyere utgave, en eldre utgave, og alt. Så det er gode grunner for å dytte det her vekk til noen. Og akkurat nå så er det YouTube som er best, men det kan jo endre seg da. Grunnen til at jeg lister opp er mest at dere skal sette i ordet her. Og så skal jeg si noen få ting om hver enkelt. Hvis dere ser de her oggene her, Ogg Vorbis og Ogg Theora, så er de interessante fordi at det er helt åpne standarder. Det betyr at det er helt gratis å bruke de. En del av de andre er det faktisk lisenser på. Men dere merker ikke det fordi at
De som har produsert kamerautstyret, mobilen og alle sånne ting, har betalt lisens for dere. Men en liten kostnad av alt utstyret vi bruker er lisenser til en del av de andre formatene. Dere har jo hørt om MP3, som er ganske lurt fortsatt. Så har vi Windows Media Audio, og så har vi den... ja, jeg ser forkortelsen, jeg kan alle sammen lese. Jeg husker ikke hvem som har laget den. Men i alle fall, den der er artig rett og slett fordi at den er helt åpen. De andre er litt tilfeldig hva dere bruker, og ofte så er det MP3, men det behøver ikke være det. Og som regel så er det helt skjult for dere. Når dere gjør et opptak, så får dere faktisk noe som er i et beholderformat. Jeg kommer tilbake til med et bittelitt øyeblikk. Når det gjelder bilder, så er det to ting som er verdt å skille mellom. Det som er pikselbasert, og det som er vektorbasert. Og det er poenget, hvis det er pikselbasert, så er det hvert enkelt punkt i bildet som er beskrevet med en farge, og så har du et gitt antall punkter. Dere vet at et digitalkamera tidligere så hadde det 2000 ganger 2000 piksler, for eksempel, altså 4 millioner, og nå er det, herregud, så mange har blitt, jeg aner ikke, 16, 32, det er vanvittig høy oppløsning. Men det er et endelig antall punkter, så hvis du tar et sånt pikselbasert bilde og skalerer det nok opp, så blir det grovkorna. Og samtidig så er det ineffektivt hvis du skal ha en liten variant av bildet. Derfor har man sånne vektorbaserte bilder, som rett og slett beskriver at fra et gitt punkt til et annet punkt skal det gå i rett linje med farge rød. Fra det punktet der oppe til det punktet nede skal det gå en kurva linje som er grønn. Du beskriver rett og slett hvordan du tegner bildet. Og det som er flott med det her, er at det kan du blåse opp til det uendelige, og det vil fortsatt være skarpt for at du beskriver hvordan det er tegnet. Og det der er, hvis dere kan ha det vektorbasert, så gjør dere det. Hvis dere ser på Wikipedia, så er det veldig mange av bildene der som er SVG, sånn at vi kan få de akkurat i formatene de vil, når det er mulighet for det. Vi har noen andre varianter. PDF, som dere er vant til å bruke til dokumentutveksling, det er faktisk... også vektorbasert. Når du plasserer ut tingene der, så er det utgangspunktet en gitt posisjon og hvordan det skal være. Og når det er tekst, så er det en gitt posisjon og hvilken skrifttype og hvilken størrelse, så fortover. Men av og til så er PDF bare juks, altså det er bare en beholder rundt et bilde. For eksempel når dere ber om å få en PDF fra skanneren deres, så er ikke det en PDF, det er en JPEG med en PDF rundt. Så bare vær klar over at PDF behøver ikke være vektorbasert, selv om formatet i seg selv er det. Og den beste måten å merke på, det er hvis dere får en PDF som er skannet, og så prøver dere å markere tekst. Og hvis den er skannet, så går jo ikke det, for det er et bilde. Men hvis den er faktisk produsert fra Word og et eller annet tekstbehandlingsverktøy og konvertert til PDF, så kan du klippe ut en linje og ja, kopiere og styre. Ja, påskrift og flash og det der. Uansett, det er en hel haug med videoformater. Som sagt, OGG, som er helt åpen. VP8, interessant for det var Google som bak den, og gjorde den helt fri. De kjøpte den, og så slo de inn kapten løs. Ellers, akkurat nå, så er det vel den her borte, med det flotte navnet H264, som er den dominerende. Heldigvis så sagt, slipper dere å bry dere om det, men hvis dere noen gang ser de her tingene, så er det der borte dere skal være. Den er støttet av de fleste avspillingsmuligheter, og i det hele tatt er der noe god. Ja. De andre her trenger ikke bry oss om. Der har vi Windows Media og Real Video, som er helt ut. Kanskje ikke har hørt om det engang. Det finnes, men det er luft. Men veldig ofte da, så hører vi ikke om noen av de her. Vi hører om de formatene her nede, som er såkalt beholderformat. Og hva betyr det? Det betyr at det er en, rett og slett en beholder som inneholder lyd og bilde. Så det er rett og slett en innpakning av de to filene. Så video, det er banalt. Det er en lydfil og en videofil. Det som da er artig hvis man slår sammen to sånne videofilmer, så man av og til merker at de lyd- og billedfilene er ikke like lang. Så ting blir ut av synk når du slår det sammen og sånn. Men det er rett og slett for at de to tingene er separat. Det går et lydspor og et bildespor. Og det er pakket inn en sånn. AVI er fryktelig mye brukt.
alle våre opptak her på høyskolen. Kan vi den ofte? Flash kjenner vi jo til. Den WebM, det er den som hører med sammen med VT8, som Google står bak. Og det er den som er containeren for den der, og den Vorbis og Tore altså. Divex er det mange som har hørt om, de som driver og holder på egenhånd. Har gjerne brukt det format når de tar det og henter ut DVD-ene sine. Og QuickTime kjenner vi jo til, som er appet sitt format. Og Real Media, som er containerformatet til Real Video. Og da skal jeg ikke si mer. For de som har lyst til å... Hvis det er noen særinger som synes det faktisk er spennende, så er det godt beskrevet på Wikipedia der. Men nå har det fått en bitte liten intro. Og som sagt, bruker dere YouTube og en eller annen tjeneste, så tenker dere aldri på det. Dere vet ikke engang hva dere har lastet opp. Dere bare har lastet opp noe, så har YouTube konvertert det for dere til det formatet som de trenger. Hvordan bruker vi de her tingene på nettet? Jo, dere har sett bildetaggen før, altså image. Og den har bare et source-attributt. Og da får du vist bildet. Og noen av dere, ja, de andre som prøvde jo det her manuelt i denne HTML og CSS-oppgaven. Og flere av dere har gjort det i Drupal med skriveprogram og satt inn et bilde og, ja, det er ikke noe hokus pokus. Gammel teknologi. Hvis du skal laste den etter den, så er det jo bare en lenke. Rett og slett en vanlig lenke som peker til den fila som inneholder enten bildet eller videoen som du skal laste ned. Hvis du skal vise filmen på ditt eget nettsted, det er da det begynner å bli gøy. For da har du nye måter å gjøre det på, og gamle måter å gjøre det på, så vet du at vi har hatt nettleserkrig. Det er for så vidt ferdig med det, nå er de enige. Men da, tidligere så var det object, man brukte for å sette inn et objekt, som var et filmobjekt. Men så ble de ikke helt enige, så en annen nettleser ville ha embed. Så derfor så vil du ofte se på gamle løsninger, så bruker de begge deler. Så for å sette inn en film, så kommer det 20 linjer med HTML-kode, hvor det da står object og embed og alt sammen inni hverandre, for at det skal støtte absolutt alle nettleser mellom himmel og jord. Heldigvis så har nesten alle gått vekk fra det her, og så bruker de noe som heter iframe i stedet for. Som rett og slett betyr at du lager en bitte lite vindu på nettsiden din, og i det vinduet så kan du vise innhold fra et annet sted. Og det er det YouTube bruker. Så når dere ser denne koden som dere skal lime inn, som jeg skal vise etterpå, så vil dere se at mesteparten av tiden så er det her en iframe. Og da blir det mye kortere, det blir mye lettere for oss å skjønne hva det er, og så slipper vi alt det rotet. Så iframe, som sagt, skaper et lite vindu hvor du setter inn innhold fra andre nettsteder. Og det er det vi kaller embedding, når vi innebygger innhold fra andre nettsteder. Så hvis dere er på en tjeneste og har lyst til å finne ut hvordan jeg skal bruke det selv, så må dere enten se etter embed, eller bygg inn. Da vil dere som regel finne den koden dere er ute etter. Jeg skal vise noen etterpå. Så har vi HTML5 da, som vi har pratet så vidt om, som er den nye versjonen av HTML, hvor alt skal være så mye bedre. Og det er det jo i utgangspunktet. For å legge inn lyd, altså bare en lydfil, tenk en podcast, så sier du bare audio, og så source lydfila. Så du viser en film, så sier du video, source, og så lenka til lydfila. Enkelt? Ja, jo, det er enkelt. Det er veldig bra, for du kan bruke JavaScript til å legge på kontroller for å stoppe og spole og sånne ting. Du trenger ikke ha flash eller sånne andre ting. Men det som var ulempen var at de klarte ikke å bli enige om format. Så for å få den der videotaggen til å funke på alle de enheter, altså mobilen din, og på Mac, og på Windows, og gudene vet, så må du typisk lage den der videostyra i hvert fall 2, gjerne 3 eller 4 format. Kanskje neste år så har du blitt enig, men akkurat nå så er det sånn at de som holder på med det her, og som deler ting selv på eget neste, de driver og lager forskjellige utgaver av alle filene sine, fordi at det skal virke på alle plattformer. Og det var selvfølgelig ikke meningen. Hele poenget var at det skulle være enkelt. 2 tagger, 1 format. Men du vet noe hvordan det er når de her setter seg ned.
Jeg skal stoppe et lite øyeblikk her. Dette er jo eksempel på hvordan du legger inn lyd og bilde direkte på ditt eget nettsted og har filene lagret der. Det gjør vi vanligvis ikke, fordi at serveren vår takler det ikke. Det er grunnen til at alle opptaker til høyskolen til Molde, altså Himmelde X, at de opptaker fysisk ligger på YouTube. Det er ikke fordi at vi er Google fanboys, men fordi at vi har ikke sjans til å sette opp en server selv som leverer det der. Hvis dere tar et opptak og legger det ut på homehimmelde.no eller en server på Domainershop, så vil det funke vanvittig dårlig. Det går kanskje bra for en og to. Men har dere 10 besøkende, eller har dere en med dårlig linje, så går det veldig dårlig. Og det er to grunner. Det ene er at det er store filer, og det andre er at våre servere er ikke såkalte streaming-servere. Så de laster ned hele filen i en go, så du må sitte og vente da, vanligvis til den er ferdig å laste ned. Og så tar det 10 minutter, det er ingen som venter 10 minutter for å se på en film. Jeg er vant til at det starter med en gang. Derfor så setter vi det bort til en eller annen tjeneste. Det går an å betale for sånne tjenester, for at, hvis man ikke skal ha det på YouTube, men det er vanligvis ganske dyrt, særlig hvis du har mye trafikk. Så i det øyeblikket vi tar tingene og flytter over på YouTube, men vi har likevel vil at det skal være knyttet til vårt nettsted, da er det vi må bygge det inn. Det er derfor det er alt det her styret med embed og iframe og sånne ting. Fordi at selv om vi putter tingene på YouTube, så vil vi jo veldig gjerne ha besøkende på vårt nettsted. Vi vil jo ikke at de skal gå vekk. Det er jo derfor du har de her irriterende pop-upene på Himmelde X også. For vi vil jo at i utgangspunktet at dere skal bli værende der. Selv om jeg vet jo, alle som vet at du kan klikke på den YouTube-knappen nede i hjørnet, så havner du på YouTube og du kan gå direkte til YouTube og alt det. Men i utgangspunktet så vil vi alltid ha folka på vårt nettsted. Derfor så bygger vi det inn, selv om vi bruker andre tjenester. Det som er kult, det er at på grunn av HTML5 så kan du faktisk redigere og styre på nett. Du trenger ikke kjøpe Photoshop, du trenger ikke ha avanserte videoredigeringsprogram hvis du skal redigere bare litt i en video. Skal du klippe i stykker en video, så gjør du det helt greit på YouTube. Da kan du slette deler av filmen og så setter den seg sammen. Så går det litt tregt før den er ferdig, men du kan få gjort operasjonen. Redigering av bilder. Ja, det er veldig lite som du ikke får gjort. Det er vanvittige muligheter der som ligger på nett. Andre ting vi kan gjøre er selvfølgelig å dele ting. Og det er jo det jeg skal tvinge dere til å gjøre da, jobbe godt det. Og da deler vi jo, ja. Hva er det med YouTube? Det er veldig hypp på å blokkere hvis du bruker musikker på en eller annen kjent gruppe. Ja, det er klart. Det har du ikke lov til. Nei, det er sant det. YouTube da, eller Google har faktisk en god del avtaler med en del av de her store musikkfirmaene, amerikanske, hvor du får lov til å bruke litt grann, fordi at de regner det som god reklame, men de som du ikke har avtale med, det er da den automatiske algoritmen til YouTube oppdager det, og så, sorry. Og det er et problem. Fordi at man har i utgangspunktet lov til å bruke en liten del, ikke sant? Men så er det da hvor går den grensa, og YouTube er streng for at vi skal slippe å havne, eller for å slippe at de skal havne i situasjoner da. Så det er sant det. Det er en god grunn til å gjøre det selv. Men det er ikke lett å sette opp en god streaming-server og få det til å funke. Så da kan du jo lage musikk selv. Da blir det sånn bra musikk som det er på denne flotte videoen som er for Himmelde, det er høyskolen hvor den går over i sånn house-heis-musikk-kombinasjon. Veldig, veldig bra. Men uansett, redigering er jo å lage ting, mens det andre vi vil dele det er informasjon. Og da er det informasjon i form av kalendere, er ting som vi deler, lister, presentasjoner, generelle dokumenter, alt det der som vi lager. Og da blir argumentet akkurat det samme. Vi kan lage en flott PowerPoint-presentasjon, og vi kan legge den ut på hjemmesiden vår. Ja, og så kommer det en fyr med mobilen sin, som ikke har støtte for PowerPoint, da får ikke han sett det.
Eller kanskje det kommer en Mac-bruker som ikke har Office installert, for han ga det ikke skaffe seg det. Hvis vi da tar den PowerPointen og legger den ut på SlideShare, så blir den konvertert til et format sånn så alle kan se det, og så tar du og embedder den PowerPoint-visningen ved hjelp av SlideShare på ditt nettsted. Det er for det første den fordelen at alle kan se det. For det andre så kan du faktisk, hvis du er flink til å lage presentasjoner, bygge deg opp et navn på SlideShare som en god presentasjonsperson, og jobbe deg på en måte opp et renommé og få jobb på den måten, akkurat sånn som du kan bli kjent på Twitter og alle andre steder. Så det må vi nesten prøve. Den andre ting som er populær, det er det som heter mashups. Og det kunne vi prate om masse om, men da blir det fort litt vel teknisk. Men de beste eksemplene er alltid med kart. Du tar et kart, og det er som regel alltid Google Maps, og så legger du noe spennende oppå. Om det nå er forsinkelser i trafikken, inntektsnivå i et bolig i en by, hvor er det de rike bor, og hvor bor de fattige, hvor er det farlig å være, masse sånne eksempler. Eller du tar rett og slett bilder som er postet på en eller annen billedtjeneste med koordinater i metadaten på bildet, og plasserer bildene ut på kartet. Masse sånne ting som man kan gjøre. Det ligger masse ferdig der ute hvis man har lyst til å se på det. Det er artig. Og alt det her da, det kan vi inkludere på vårt eget nettsted, og det er målet i Oblig 8, så det må vi vise etterpå. Og da tror jeg er ferdig med presentasjonen. Som sagt, les gjerne om de flotte formatene på Wikipedia. Det er enda tørrere enn den forelesningen her. Jeg tvang dere tidlig å skaffe dere en Google-konto. Nå i oppgang av 8, så skal den brukes til det fulle. Dere må i hvert fall bruke Google Maps. Jeg anbefaler Google Kalender også for kalenderdeling. Når det kommer til det å vise en presentasjon dere har laget eller noe sånt, så tenker jeg at det er lurt å prøve SlideShare, men jeg tvinger dere ikke til det. Men SlideShare er et vanvittig bra sted å lese ting, det er det ene, men også publisere ting hvis man har noe på hjertet da. Det er jo ikke alltid man har. For eksempel hvis dere sjekker ut hva jeg har gjort på SlideShare, så er jo ikke det spesielt mye. Jeg får på en måte prate fra meg til dere. Og så, den lista her med tjenester er litt sånn tilfeldig. For eksempel så står ikke Instagram der. Og det er litt sånn fordi at det holder dere på med til daglig. Det vet dere hver, det har dere prøvd. Så noen av de her er lista rett og slett at dere ikke prøver det så mye. Så det er sikkert flere av dere som har vært på SlideShare, kanskje ikke tenkt over det, men sett en presentasjon der. Få som har publisert der. YouTube er det samme, der er det masse, men kanskje ikke så mange som har publisert. Flickr, det var den store billedtjenesten før Instagram kom. Og Flickr er fortsatt fantastisk, spesielt fordi at de har den her muligheten for å merke bildene med Creative Commons, som faktisk betyr at du har lov til å bruke dem. Så du kan ta Flickr-databasen, og så huker du av, jeg vil søke etter bilder som har Creative Commons, så får du opp alle de bildene som du har lov til å bruke. I motsetning til Google sitt bildesøk, der får du opp alt mulig rart, og det er umulig å vite om du kan bruke det der. Vanligvis så kan du ikke det. Pixlr, det er et redigeringsverktøy, rett og slett. Kanskje prøve det, bare for å se hva som er mulig å gjøre online. Men det er ingenting jeg ber om krever på en overblikk. Fotobucket er rett og slett et annet alternativ til å dele, lagre bildene online. De strever litt i konkurranse med Flickr og Instagram, men det er ikke så kjempedårlig. Hvis dere vil lage screencasts og har lyst til å gjøre det veldig, veldig enkelt, så bare installere dere Ying. Og når den tar opp, så publiserer den automatisk til screencast.com. Og da er det så lett at det er latterlig enkelt. Du trenger ikke kunne noe som helst. Du bare starter opp, og når det er ferdig, så... Når vi tar opp for eksempel en forelesning her, så må jeg gjøre en bitteliten manuell jobb med å laste det opp på YouTube. Men Ying, da er det fullautomatisert. Men ulempen er som sagt at det havner der, på screencast.com, og ikke borte på YouTube. Som er viktig for en del av oss, for å være synlig. Og da? Ja, en sånn pleier jeg å ha på slutt, ja. Hva skal vi holde på med?
Ja. Dere skal jobbe med obliggene som dere ikke er ferdige med. Obligg 8 er den siste. Så da er vi i mål med obliggene. Yay! Husk på at vi skal vurdere hele nettstedet sånn. Så dere må jo passe på at nettstedet er fint også, men vi er i hvert fall ferdig med det her styret med obligger når dere er ferdig med 8-eren. Og noen er kanskje ikke ferdig med 7-eren heller, som har gjort med lover. Men det er i hvert fall de to tingene vi må fokusere på. Og har du noen ledig kapasitet, så kan du se på noen av de her tjenestene som er listet opp. Det er en fempunktsliste hvis dere har sett på overliggen. Det ene er å dra inn nyheter fra et annet nettsted. De siste sportsnyhetene fra VG for eksempel. Et eller annet sånt. Det skal dere bruke aggregatormodulen til. Og den har jeg lagd en film for i fjor. Fordi at... Så den ligger her under videohjelp. Skal vi se. Om aggregatormodulen står det der. Nesten nederst. Så dere må gjerne prøve på egen hånd, men hvis dere kjører litt fast, så ser dere på den. Så slipper jeg å bruke tid på det akkurat nå. Så det er det ene dere må gjøre. Det andre er å lage et kart. Og nå har Google, ja det var vel i slutten av fjoråret, endret sitt Maps-oppsett. Så nå heter det Google Maps Engine. Før heter det Google Maps My Maps. Men i alle fall, det skal jeg vise nå om et bittelitt øyeblikk. Google Kalender skal jeg ikke vise, og jeg viser ikke slideshare, og jeg viser heller ikke opplastning på YouTube og sånne ting, fordi at det er latterlig enkelt. Men vi kan bare som et eksempel prøve å finne innbyggingskoden på YouTube, for de som ikke har sett det før, så har vi gjort det én gang kjapt. Ja, en eller annen film. Så her under filmen så står det jo en infogreie, og så står det den der del. Og her, så det vanligvis, det som kommer opp er den flotte, korte lenka som du kan twittere eller sende på e-post eller noe sånt. Men der så står det innbygg, eller embed hvis det hadde vært på engelsk. Og da ser dere at det kommer et liten tekstboks der med litt rande kode. Og hvis dere ser nøye etter, så står det iframe, bla bla bla. Og så står det, jeg kan nå ta det et litt større vindu, kanskje. Er det noe større? Nei. Men dere ser her at det står en bredde og en høyde. Sånn er det med alle iframes. Når dere får en sånn kode, så står det en bredde og en høyde, og da kan dere justere på de. For å få visninger til å bli litt mer tilpasset størrelsen på malen som dere har. Når det gjelder de filmene til YouTube, så er det egentlig ikke så lurt å velge helt fritt. Det lønner seg å velge en del av de tingene som de foreslår. Så hvis dere ser under her, så står det videostørrelse. Og da vil den oppdatere de høydene her. Den tilbyr deg egendefinert størrelse, og du kan styre med det, men det er en grunn til at det er noe forhåndsvalg her. Men... det er bare å prøve. Hvis jeg skal vise denne filmen på nettstedet til han her teststudenten. Skal vi se. Så må vi huske på at det vi limer inn det er HTML-koden. Skal vi legge til en artikkel så kommer den på... første siden, test av YouTube, og så tar vi den lille varianten, den kopierer jeg koden, og det mange av dere kommer til å gjøre er å lime den rett inn sånn. Og hvis vi lagrer det her nå, så får vi jo ikke helt det vi hadde lyst til, for da ser det sånn ut. Test av YouTube, og så står det bare iframe. Og grunnen til det er at dere har installert et skriveprogram som heter VisiVig,
What you see is what you get. Så dytter du inn den HTML-koden, så får du selvfølgelig bare den teksten ut. Så du må slå av skriveprogrammet ditt. Det kan du for eksempel gjøre med den switch to plain text under der. Eller så er det av og til at du har en knapp for kildekode her oppe. Der har jeg nå. Så da kan jeg ta bort det og lime inn på nytt. Pass på at tekstformatet er full her nede hvis ikke dere har det som standard. Og hvis dere lagrer da, så går det som regel greit. Der. For første forsøk. Det er alltid et eller annet småpirk, og ofte hvis det ikke virker på første forsøk, så er det rett og slett bare å laste siden på nytt. Bare gå i adressefeller, trykke F5, så er det bare en bitteliten kommunikasjonsting med YouTube som henger, men så kommer den. Ja. Så det var den. Så skulle jeg bare vise Maps Engine, og så må jeg løpe. Så hvis dere ikke er logget inn på Google, så blir dere spurt om å logge inn. Du kan komme hit direkte fra Google Maps. Når dere er i søkefeltet, så ser dere at når dere er logget inn, så dukker det opp mine tilpassede kart. Her. Hvis du klikker der, så kommer du på Maps Engine. Så det er den andre måten å komme ut. Men nå har jeg vært snill for dere og lenket dere direkte. Opprett et nytt kart. Og da er det... Ja, kan være greit å gi inn et navn. Og da er det selvfølgelig test da, når jeg holder på her. Og beskrivelse hvis dere vil. Og så er det bare å drive og tegne. Og dere ser her borte at det står informasjonslag uten navn. Min informasjon. Det der kan du tenke på som rett og slett lag som du legger opp på kartet. Så først kan du tegne litt selv, og så kan du importere noe som noen andre har tegnet, og så kan du bygge helt masse, og så tar YouTube og tar Google og slår det sammen, så får du et kult kart til slutt. I denne oppleggen her så trenger dere ikke gjøre noe mer enn å bare tegne. Så jeg skal tegne litt grann. Skal vi se. Er vi snart fornøyd? Ja, vi er det. Avbryt, tenkte jeg. Hvor var det? Her har vi en linje, og vi er på en måte fornøyd. Vi kan gjøre mer enn å lage en linje. Vi kan faktisk tegne og putte inn bilder og alt mulig vi har lyst til. Poenget er bare at vi må gjøre et eller annet. For eksempel, for et idrettslag da, så er det veldig vanlig at hvor er idrettshuset vårt? Hvor er treningsbanene? Hvor er bortebanene? Så dytter du inn bare forskjellige markører, og så er du ferdig. Så har du et veldig nyttig kart. Og hvis du skal vise det her, så klikker du selvfølgelig her borte, og så står det bygg inn. Og når du klikker på det, så får du den feilmeldingen der, og da står det dette kartet er ikke offentlig. Klikk på del-knappen for å la andre se det. Ok, ja, nå la oss se hva som... Og da finner vi en grønn del-knapp der oppe. Og da må du endre hvem som har tilgang, rett og slett. Akkurat nå er det bare jeg, så må du endre det til... Offentlig på nettet. Lagre. Fullført. Og så tar du og bygger det inn. Da får du nok en gang en sånn iframe-kode. Akkurat samme som YouTube. Akkurat det samme. Og nå skal jeg ikke vise det flere ganger. Nå klarer dere det her på de andre selv. Men det er litt sånn mikmak. Men det som er artig er at det her funker. Det har ingenting med Drupal å gjøre i det hele tatt. Så 4 av 5 oppgaver den gangen her har ingenting med Drupal å gjøre. Det har generelt med HTML-teknologi og JavaScript å gjøre, og det er veldig greit å kunne det. Og da er jeg helt ferdig. Da må jeg løpe.